mellomtiden så har vi professor Anne Spurkeland som er kommet, og hun har tatt posisjon der borte. Og du vil da koble opp. Eddie, da får du koble her, fordi... Ja, dessverre så er jeg er online, så jeg må koble opp. Ja, nei, du får ikke meg opp I det der heller, så velkommen hit. Takk. Du er... Men altså, hvis det det skal være... Nei, vi lar disse gjøre det, så kan jo vi heller vise deg fram og si at du jo en person som kanskje veldig mange har sett, og som har hatt din glanstid gjennom korona, gjennom koronatiden. Ja, det kan du si. Og du en av absolutt de fremste ekspertene på immunspørsmål, og det det du forsker på for det meste. Ja. Selv om du egentlig professor I anatomi, det ikke det? Det helt riktig. Men ja. Immunforsvaret jo en del av kroppen, da. Ja, det vel det. Ja. det ikke greit å ha noen amatører med det? Jo, men altså, når jeg skjønte at forrige foredragsholder var litt redd for at det var eksperter I salen, jeg I hvert fall bekymret for det, for at alle som her har jo personlig erfaring med myelomatose, og det har ikke jeg. Nei. Jeg har ikke... behandlet pasienter med sykdommen, og jeg har knapt nok møtt noen med sykdommen. Har du hatt det selv da? Nei, ikke enda. Nei, men da vi I samme båt. Men I hvert fall så det som mitt poeng at her det, dere vet en del mer om en del ting enn det jeg gjør, men jeg har tenkt at jeg skal snakke om immunforsvaret, at det trenger hjelp, og så skal jeg forklare det så godt jeg kan. Og det skal jeg love deg, at myelomatosepasienter virkelig eksperter. Det en gruppe mennesker som setter seg grundig inn I den diagnosen de har. Ja, og jeg bare må si at jeg imponert over hvor mye selvstudier og studier og hvor mye kunnskap som sitter blant pasientene. Men vær så god, velkommen hit. Ordet ditt. Ja, takk, takk. Så siden jeg da ikke har presentasjonen min... fysisk her, så ser jeg bare det slidet dere ser, og det litt kjedelig, for da kan jeg ikke være helt sikker på hva jeg skal si neste gang, men her I hvert fall immunforsvaret, sånn som jeg tegner det. Og det et system I kroppen som like gammelt som livet selv. Da livet oppstod for 4 milliarder år siden, da oppstod immunforsvaret. Og siden har det utviklet seg sammen med alt som av liv på jorden, og vi her I dag fordi vi har funnet løsninger på det. Vår kropp har løsninger på å forsvare oss mot alle disse mikrobene som omgir oss, og det de store figurene der som dere vet godt at usynlige vanligvis. Da. Hvorfor har jeg vært så synlig under pandemien, og hvorfor har jeg den tegningen? Altså, jeg har ønsket å snakke om immunforsvaret så folk forstår, og det har jeg ønsket I mange år. Så I 2017 skrev jeg en bok om dette, og siden reiste jeg rundt og holdt foredrag, og det jeg tenkte jeg skulle gjøre nå var først å fortelle dere 15 minutter om immunforsvaret, sånn at dere kan høre hvordan jeg tenker på det, og deretter resten av tiden, 15 minutter, om hvordan man som... pårørende til en person med myelomatose, eller som en person med myelomatose, kanskje kan hjelpe immunforsvaret sitt gjennom alt dette som skjer med kroppen og behandlingen og alt som foregår. Men I hvert fall. Den aller første immunforsvaret, jeg skal gå tilbake til den tegningen her, hvordan kan det være at vi med disse store kroppene våre kan forsvare oss mot alle disse små mikrobene? Det flere ting med det som jeg synes pandemien også har illustrert. Disse mikrobene har jo selv et ønske om liv, de formerer seg, de har gener som de gir videre til neste generasjon, og hver gang det skjer, både med oss og med mikrobene, så kan genene forandre seg litt. De gjør det spontant. Vi har levd med varianter av koronaviruset, og det fordi at det bare skjer. Det ting som skjer. Og vi må altså da forholde oss til alle disse som omgir oss, og de kan få barn hvert 20. Minutt, I beste fall. Altså en mikrobe kan dele seg hvert 20. Minutt og prøve nye varianter hvert 20. Minutt. Og hvor ofte kan vi mennesker prøve nye varianter? Hvert 20. År, vil jeg si. Altså, vi formerer oss hvert 20. År. Så når man tenker på hvordan skal våre flotte kropper forsvare oss mot noe som så variabelt, det det immunforsvaret handler om. Men da kan man jo huske på at kroppene våre noen milliarder celler som samarbeider om det samme prosjektet, nemlig å overføre genene til neste generasjon. Så den befruktede eggcellen, som starten på livet vårt, deler seg og deler seg, og hver av de cellene det blir ut av det, har de samme genene, men
har deler på oppgaven, så noen celler tar seg av leverting, og andre celler tar seg av kontroll og sånn. Det hjernen som tar seg av kontroll. Og så tar immunceller seg av immunforsvaret og alle disse mikrobene. Og da det mest primitive immunforsvaret jeg kan tenke meg, det dette her. Her det to celler. Og en celle en minste, kroppens minste byggestein. Den omgitt av en cellemembran. Og utenfor det vann, og innenfor det vann. Men den cellemembranen, den består av fett. Og på en bestemt måte. Så det en slags såpeboble. Inni alt som skal være til for å være en celle, og utenpå verden. Så her det to celler. Og hvis den ene cellen har en konflikt med den andre, eller ønsker å fjerne den andre, så den aller enkleste måten å gjøre det på, å ødelegge den såpebobla. Så hvis den kan produsere noe, som lager hull på den andre cellen, ja, da problemet løst. Så en av de aller mest primitive former for immunforsvar vi har, stoffer som ødelegger cellemembranen til andre levende organismer. Og et eksempel på det komplementsystemet som produseres i leveren, og som dermed ikke egentlig med i myelomatoseproblematikken, vil jeg si. Så leveren produserer masse sånne stoffer som når de blir aktivert, vil lage hull i bakterier. Så det det aller første immunforsvaret en bakterie møter når den kommer inn i kroppen gjennom et sår, det dette her. Like gammelt som livet selv. Så det en annen og veldig primitiv mekanisme som også, ikke like gammel som dette, men gammel, det at cellemembranen også fleksibel. Så en celle kan ta ting inn eller kan spytte ting ut ved å lage invaginasjoner av seg selv eller av cellemembranen. Så her det en sånn celle som heter spisecelle. Den lille mikroben der, den jo mindre. Og den spisecellen kan ta og spise den mikroben ved å trekke membranen innover og lage en pose som snøres av slik at bakterien havner inne i spisecellen. Og den andre posen med prikker der, den kan da smelte sammen. Den full av fordøyelsesenzymer, så da kan hele bakterien bli fordøyd til sine enkelte bestanddeler. Og vi har både fjernet et problem og fått mat. Så immunforsvaret består ofte i å spise sine fiender. Ja. Så dette også en primitiv måte å drive immunforsvar på, og dette ting som kan arves gjennom at oppskriftene deles fra generasjon til generasjon. Så en far og en mor kan produsere et avkom som har de samme oppskriftene og gjør de samme tingene. Og den type immunforsvar kaller vi medfødt immunforsvar. Vi deler det, vi har stort sett det samme opplegget alle sammen. Og det også en type immunforsvar som primitive organismer har. Og da jeg skulle skrive den boken i 2017, så dro jeg en tur til Marseille og gikk på fottur med denne mannen her, som heter Jonathan. Og han forsker i et laboratorium rett ved disse flotte steinklippene, så jeg ville ta han med ut der, og så skulle vi spise lunsj, og så skulle vi snakke om det medfødte immunforsvaret, fordi han forsker på det medfødte immunforsvaret i denne lille organismen som heter rundorm. Det sånn der som man kan kjøpe for å bekjempe snegler, da heter det nemaslugg. Rundorm en forskningsmodell. Han hadde brukt allerede 15 år av sitt liv på å forstå immunforsvaret til den lille rundormen, og den har 1000 celler. Det ikke mange celler å forsvare. Og han og andre kolleger hadde funnet ut at 40% av genene til den rundormen gikk med til immunforsvar, og det spørsmålet hvor mange gener har en rundorm? Og svaret på det 17.000. Så 40% av 17.000 gener med på medfødt immunforsvar hvis du et lite dyr som lever 3 dager og spiser bakterier. Og da spørsmålet, hvor mange gener har vi mennesker? Og det var veldig lavt, det tallet var skuffende lavt da det kom for 20 år siden, for vi har ikke mer enn 25.000 gener. Men vi ikke rundorm, vi lever i mange år og gjør mange forskjellige, mange flere flotte ting enn rundormen. Så det noe rart som immunologer ikke har forstått. Hvordan går det an å forsvare seg mot alt mulig rart og bare ha 25.000 gener? Og svaret på det kom med kjevefisken. Kjevefisken jo mer utviklet enn en rundorm. Fortsatt ikke et menneske, men det et dyr som kan spise alt mulig rart og beveger seg over store avstander og dermed opptrer i ulike miljøer. Så med kjeven og evne til å forflytte seg på den måten fikk vi også evne til et tilpasset immunforsvar, hvor immunforsvaret lages som en konsekvens av det livet man lever. Så man får det immunforsvaret man trenger når man trenger det. Det poenget med det tilpassede immunforsvaret, og det består av
to hoveddeler, men skal snakke mest om antistoffer, både fordi det det dere interessert I, det visste dere kanskje allerede, og fordi det enklest. Så antistoffer, det proteiner som produseres av celler I kroppen, immunceller, og de proteinene fine fordi de har to armer, som de har tegnet her, og hvert antistoff har ulike fasong på disse armene, så dere ser at den ene antistoffet der kan binde den klumpen, men det første antistoffet kan det ikke. Så vi kan lage altså milliarder og milliarder og milliarder forskjellige sånne antistoffer, og vi kan ikke lage, altså kroppen vår klarer ikke å lage så mange som det potensielt mulig å lage, og hvordan klarer vi det med 25 000 gener? Jo, fordi at dette bestemmes ikke av ett gen til ett gen, ett gen til ett antistoff. Nei, det lages som resultat av et slags lottospill. Så det en slags lottorekke hvor man trekker, det noen gener som satt av til dette, så det sånn 50 variabelgener der, og så det 10 koblingsgener, og kanskje 10 til koblingsgener, pluss en konstant del, og dette trekkes akkurat som lottorekka, og så settes det litt tilfeldig sammen, og da kan dere jo bare regne stykker 50 ganger 10 ganger 10, pluss alt den unøyaktigheten. Det blir milliarder og trilliarder til forskjellige muligheter. Så hvert antistoff som lages et resultat av tilfeldigheter. Og det forklaringen på at vi har overlevd I alle de milliarder I årene. Nei, ikke, vi har ikke vært her I milliarder. Nei. At vi her. Det forklaringen på at vi her. Så det at det to armer også veldig fint, fordi mikrober, de har ikke så mange gener som oss, og de tar og gjenbruker gode ideer, sånn at dere vet jo at koronaviruset har den der røde piggen overalt. Det gjenbrukt, den kommer I reprise. Så hvis du har et molekyl med to like armer som kan binde koronaviruspiggen, så betyr det at et antistoff kan binde to virus. Og hvis dere har mange antistoffer I samme suppa som har den samme evnen til å binde koronavirus, ja, da skjønner dere av dere selv at dette blir det klumper av. Så her en celle som kan produsere antistoffer. Den en B-celle. Når den starter, den kommer fra beinmargen, derfor heter den B-celle, og I overflaten så sitter antistoffer som kan lages. Og hvis koronaviruset da, for jeg bruker det som eksempel, det så nytt vi bruker det. Så hvis da viruset kommer og fester seg til det antistoffet I overflaten, så vil den cellen få signal om at nå trengs det å lages antistoffer. Så vil det antistoffet også skilles ut I en løslig variant, som da kan fange opp og lage klumper av det viruset som startet det hele. Så det en måte antistoffer virker på. Antistoffer virker på flere måter absolutt, men dette en sånn enkel og grei måte å forklare det på. Og denne B-cellen, den lager altså ett enkelt antistoff. Hver B-celle kan lage ett enkelt antistoff, for etter denne lotto-greia så spillet kjørt, og så skjer det ikke igjen. Og siden jeg sa at det var trillioner forskjellige antistoffer, så skjønner dere kanskje av dere selv at da må det være veldig, veldig få B-celler som lager akkurat dette antistoffet. Og det ikke mange nok B-celler når vi treffer viruset til at vi klarer å lage nok antistoff mot det. Så det ikke effektivt. Den cellen må dele seg og bli to, og det gjør den. Så dagen etter har vi to B-celler, og så deler de seg igjen og igjen og igjen inntil viruset borte, og det laget nok antistoff. Og på den måten så får vi altså mange nok celler som lager den nødvendige antistoffen når vi trenger det. Det tar sånn cirka en ukes tid før det blitt mange nok celler, og så lager vi antistoff så vi kan løse problemet. Det sånn dette fungerer. Og så det en ting til som jeg kommer til å komme tilbake til, så jeg nevner det nå også. Så det ikke bare det at cellen deler seg, og det blir mye av akkurat det antistoffet den kan lage, men det en tilpassningsmekanisme til som viktig, og det at når den cellen her deler seg og lager to nye celler, datterceller kaller vi det, så vil det genet, det antistoffgenet den har inni seg, det vil bli litt endret, så det en aktiv endringsmekanisme som skrus på, og som gjør at de to dattercellene lager litt forskjellig antistoff fra mor. Og så må dette testes igjen, så hvis det da passer veldig godt med viruset, fint, den får lov til å dele seg den dattercellen. Hvis den andre dattercellen ikke hadde endret seg til noe annet, ja, så blir ikke noe, blir lagt til side til senere, eller den dør. Så da, I løpet av den uken hvor disse cellene deler seg, så får vi også bedre og bedre og bedre antistoffer som passer bedre og bedre til det aktuelle problemet. Ja. Det at B-celler driver og endrer på antistoffgenene en grunn til at det ikke så uvanlig med kreft I B-celler. Fordi dette farlig. Mutasjoner farlige. Mutasjoner skjer bare innenfor der hvor man lager antistoffer, men det kan liksom spille over og ender med kreft.
Ok, så, så har vi også en annen del av det tilpasset immunforsvaret som heter T-celler, og jeg så at hun, Nina foran meg hadde jo det på sliden sin, så da får jeg nevne det da. T-celler er immunceller som undersøker hva som er inne i andre celler, fordi viruset, antistoffer, tar seg av, det er utenfor cellene. Men det er jo de cellene som produserer viruset. Når vi får en virusinfeksjon, så er det våre celler som lager virus. Så vi må fjerne fabrikken også for å bli frisk igjen. Altså har vi celler som er spesialisert på å sjekke hva som er inni andre celler, og det heter T-celler. De heter T-celler fordi, på engelsk, de er terrific. Neida. De heter T-celler fordi de kommer fra thymus. Og de har en molekyl i overflaten, de også, en reseptor, som er prinsipielt laget på samme måte som antistoffer. Det er ikke to armer, det er det ikke. Men det er denne lotto-mekanismen er der, slik at vi har mange, mange millioner, milliarder forskjellige T-celler som kan se ulike virus. Men hver av de er det ikke mange av når det begynner. Så T-cellene må få presentert det som er inne i cellen, må presenteres i spesielle molekyler på overflaten, HLA-molekyler. Noen av dere har kanskje vært gjennom transplantasjon og har hørt litt om HLA-molekyler. Dette er, jeg skal passe på å ikke si noe særlig om det, men dette er i alle fall sånn at når T-cellen kan ser at inni der er det et virus, ja, så vil noen av de T-cellene drepe den virusinfiserte cellen, og så er problemet løst. Men hvis viruset da ønsker å slippe unna dette, så er den eneste muligheten å slippe unna er å endre seg litt, og det gjør de jo spontant, sånn at det kan tenkes at viruset klarer å endre seg sånn at det ikke går an å bli presentert, sånn at den liksom blir usynlig, og denne T-cellen har da ikke noe mer å bidra med. Men fordi disse HLA-molekylene er så veldig variable, så dette rommet her er fullt av mennesker med helt ulik sammensetning av sånne presentasjonsmolekyler, så klarer ikke koronaviruset å lure seg helt unna T-cellene til alle mennesker i hele verden, det skjer ikke. Så hva vil omtrent det jeg skal si om T-celler? De må også dele seg, så den uken vi, fra vi blir infisert og til vi begynner å bli friske, der driver også T-cellene og formerer seg. Og det skal jeg vise et par slide på om et bittelitt øyeblikk, men jeg skal først påpeke at T-celler og B-celler samarbeider, og immunforsvar er bygget opp på at her er det stort samarbeid mellom ulike aktører. Så hvis en B-celle skal lage et antistoff og produsere i store mengder antistoff mot et virus, nå er det tegnet bare som en klump, så må det skje via hjelp fra en T-hjelpecelle, som ikke dreper, men som bare skiller ut signalstoffer og sier «Dette er greit, du kan gå videre». Det er en slags kontrollmekanisme som da spiseceller, står for, så spiseceller, det gamle medfødte immunforsvaret, er med på å passe på at det tilpasste immunforsvaret jobber som det skal, og at det ikke går over styr, men det er også nødvendig for å si fra at her skal det skje noe. Så her er det en stor, alle sammen snakker sammen, og det får også konsekvenser for hvordan det går når man får myelomatose. Så til slutt her, så bare for å understreke poenget, vi har veldig få i utgangspunktet av T- og B-celler som skal hjelpe oss når det gjelder. De må dele seg og bli mange og bli en såkalt klon, en klonal ekspansjon, kaller vi det. Slik at hver enkelt av dem blir veldig mange. Og det er fint når det står på, men etterpå har vi ikke bruk for dem. For dette skal skje gang etter gang gjennom livet. Når vi treffer en ny mikrobe, så vil dette skje på nytt, og da kan vi ikke ha en masse gamle celler som gjorde jobben i fjor. De trenger vi ikke, de må bli borte, så de kommer til å forsvinne og dø. De dør. Når problemet er løst, så dør de. Og så sitter vi igjen med noen få, og disse kaller vi hukommelsesceller. De er litt annerledes enn de som var i utgangspunktet. De har vært i krigen, de har liksom fått erfaring, så de kaller vi hukommelsesceller. Så sånn er det tilpasset immunforsvaret. Nå har dere fått, jeg håper det ble et kvarter. Ja, det ble litt mer enn et kvarter. En ting til som jeg gjerne vil vise dere er denne sliden her fra en oversiktsartikkel jeg leste om SARS-CoV-2-infeksjon. Infeksjon er ikke så viktig som hvordan dette egentlig fungerer. Så når man får en infeksjon eller vaksine, så vil altså det produseres masse antistoffer, og det kommer opp til en slags topp, sånn to måneder etter at infeksjonen eller vaksinen blir gitt, så er det maksimale mengder med antistoff mot viruset. Men fordi vi kan ikke ha store produksjoner av alt mulig vi kanskje kommer til å trenge, så vil det gå ned igjen. Og det har jo vært en bekymring med vaksinasjon mot korona, at det liksom blir dårligere beskyttelse etter hvert. Ja, men det er helt normalt. Det skal gå ned. Og så vil det komme ned på et nivå hvor det surkler og går, og holder seg jevnt stabilt over lang tid. Og det, den som tar seg av det er en spesiell type celler som dere kjenner veldig godt, nemlig plasmaceller.
Parallelt med dette så vil det foregå en sånn stadig forbedring av kvaliteten av antistoffene, så når den først satt i gang denne produksjonen, så vil den der mutasjonsmekanismen som jeg nevnte, hvor antistoffene passer bedre og bedre, den tikker og går over lengre tid, og det noe som vi har lært nå under pandemien. Vi trodde det bare gikk i 2-3 uker, men det viser seg at den prosessen går over måneder. Det har overrasket oss. Det ny kunnskap gjennom pandemien, men altså antistoffene får bedre kvalitet, men mengden av dem går ned. Dette sånn som immunologien fungerer. Så da har jeg kommet til den andre delen av denne foredraget, og det myelomatose og immunforsvaret, hvor dere eksperter, og jeg litt mer sånn newbie. Så vi har hukommelsesceller, B-celler, som da har produsert antistoffer som har delt seg, og som da blir igjen etter at de benyttet. Samtidig så produserer ikke disse så veldig mye antistoff. Jeg har tegnet ett antistoff der bare for å vise at det ikke så mye. Så vi trenger andre celler som gjør den store produksjonsjobben, og det plasmacellene. De har ikke lenger noe antistoff i membranen. De kan ikke lenger endre seg og begynne å produsere noe som litt endret. De destinert for å lage ett antistoff, nemlig det de hadde da de ble til plasmaceller. Til gjengjeld så lager de enorme mengder av det antistoffet. Noen av disse plasmacellene lever kort, men ganske mange av dem lever lenge. Og vi snakker i år, altså et helt liv kan plasmaceller leve. Det finnes studier som viser at plasmaceller har levd med personen fra 3-årsstadiet og til man blir gammel. Og de ligger, hvor bor plasmacellene hen? Jo, de er særlig i beinmargen. De bor særlig i beinmargen. Det finnes noen i milten, det finnes noen i lymfeknuter, det finnes noen i slimhinnene her og der. Men særlig i beinmargen. Og når man da får en kreftomdannelse av de cellene, når de cellene får kreft og ikke lenger oppfører seg, men fortsetter å dele seg, ja, da har vi myelomatose. Og hva slags type celler er det man får? Man får en enkelt plasmacelle som lager et bestemt antistoff, er det som da får den endringen. Så man får da en klon av de som lager enorme mengder av et bestemt antistoff. Og det er veldig sjelden vi vet hva det antistoffet retter seg mot. Det har liksom ikke noe verdi, det er bare for mye av det, og det virker ikke, det virker mot et eller annet en eller annen gang i fortiden, man husker bare, vet ikke hva, det er helt unyttig, og dette produseres i beinmargen i store mengder, de cellene ligger i beinmargen og fyller opp plasten som skulle vært brukt til normalt immunforsvar. Sånn er det jeg ser på dette. Så immunologisk hukommelse, bare for å oppsummere det jeg nettopp sa, immunologisk hukommelse, det er noe som finnes i hele kroppen, og det består av antistoffer som produseres av plasmaceller, og det består av T-celler som finnes rundt omkring i hele kroppen når de er blitt hukommelsesceller. Og kommer det en infeksjon inn igjen, ja, så er man klar til å slå den ned, og veldig mange av oss har jo da immunologisk hukommelse for ting vi har hatt før. Vi blir ikke syke av meslinger to ganger, for eksempel, fordi vi har denne beskyttelsen. Men det som jeg synes er viktig da, at dere vet, og det vet dere jo egentlig, for dere eksperter, det er at det er produsentene av de antistoffene som da beskytter oss, de sitter i stor grad i beinmargen, og jeg har tegnet de delene av beinmargen opp hvor dette er. Det er ikke alle knokler, det er de flate knoklene, der har vi immunologisk hukommelse, det er de plasmacellene som sitter der. Og når man baserer, når det er der antistoffene kommer fra, ja, da sier det seg nærmest selv at får man myelomatose, så får man problemer. Fordi den normale produksjonen, alt det vi har bygget av hukommelse opp gjennom livet, det vil bli forstyrret av at den klonen der strever. Og det som er problemet med å ha myelomatose, jeg vil si at det hovedproblemet er jo at immunforsvaret blir forstyrret. Siden jeg ikke er ekspert, og så har jeg fortet meg å prøve å lære meg litt, og da så jeg det at en av de medisinene som finnes, som jeg nå hørte at Nina sa ikke er så veldig aktuelle for dere, men altså den prinsipielt så vil jeg si den illustrerer mitt poeng, nemlig at en av de fine medisinene som man kan få sent i forløpet er antistoffer mot plasmacellene, mot myelomcellene. Og da har man altså markører på de cellene, de har kjennetegn man kan lage antistoffer mot. Og da kan man jo få til et antistoff mot det kjennetegnet. Problemet er at de finnes på normale plasmaceller også. CD138.
Sånn at hvis man da får den behandlingen, antistoffer, så forsvinner myelomet, eller man får kontroll på det, men samtidig går det utover den normale funksjonen til immunforsvaret. Og sånn er det veldig, veldig mye at noe som da myelomet reagerer på, det vil samtidig ha en kostnad, nemlig at det normale immunforsvaret man også har, vil bli negativt påvirket. Så dette resulterer i, jeg har beholdt denne tegningen her, bare for å mindre hva immunforsvaret driver med. Når ikke immunforsvaret virker, da får man infeksjoner. Så myelomatose gir økt risiko for infeksjoner. Og det vet dere, det er dere smertelig klar over. Så hvordan kan man hjelpe immunforsvaret? Jo, da kan man bruke vaksiner, man kan bruke antibiotika, og det kan man bruke både forebyggende og som behandling. Man kan gjøre noe med adferden sin, og det har vi jo gjort under pandemien. Alle, hele Norge og hele verden har gjort noe med adferden fordi vi ikke har hatt vaksiner og ikke har hatt behandling. Man kan bruke munnbind, man kan holde sosial avstand, ikke gå i det selskapet fordi man er litt bekymret for infeksjon. Man kan gjøre noe med livsstilen sin, der vil jeg si at det er marginalt hva man kan gjøre for å hjelpe immunforsvaret, men det går an å legge seg regelmessig hver kveld på samme tid, og ligge i sengen til samme tid og stå opp på samme tid. Døgnrytme påvirker immunforsvaret, fysisk aktivitet påvirker immunforsvaret positivt, og kosthold kan også ha en viss innflytelse. Som forrige foredragsholder sa, det jo, dere er jo mest eksperter på dere selv, så når det gjelder kosthold, så er det liksom forskningen må gå på rundt en selv som en er like en. Så skal jeg si litt om vaksine. Det er en juksinfeksjon. Så i stedet for å gjennomgå infeksjonen, så får man en stimulering av immunforsvaret som minner om infeksjon, og som da gjør at immunforsvaret forbereder seg, gjør disse tingene, lager antistoff, skaffer seg mer T-celler, slik at når den riktige infeksjonen kommer, da er man allerede beskyttet gjennom hukommelse. Her er et bilde av et barn som får en poliovaksine. Levende poliovaksine er en infeksjon, men det viruset er blitt svekket, sånn at den ikke gir lammelsene. Og når det gjaldt covid-19-vaksine, så var det sånn, hvordan kunne man skaffe seg vaksine her? Jo, det var hele læreboken av muligheter, sånn som man kunne svekke viruset. Man kunne lage et hybridvirus, hvor man koblet et ufarlig virus med biter av koronavirusinformasjon. Det ble AstraZeneca-vaksinen etter hvert. Man kan lage vaksiner ved bare å ta biter av viruset og produsere proteiner og bruke som vaksine. Mange vaksiner har laget sånn. Og så fikk vi gjennom covid-19-pandemien testet ut mRNA som en måte å lage vaksine på. Det å lage et protein i laboratoriet og bruke som vaksine kan være lett å gjøre, men det kan være veldig vanskelig, og vi er ikke så store eksperter som kroppen selv. Så å gi heller oppskriften til kroppen og la kroppen lage proteinet, det viste seg jo, som dere vet, å være veldig vellykket. Og AstraZeneca-vaksinen også prinsipielt vellykket, selv om den hadde en uheldig bivirkning. Så når det gjelder vaksine til myelomatosepasienter, så kan man bruke disse forskjellige teknikkene, bortsett fra svekket virus, altså man skal ikke ha levende virus når man har denne immunsvekkelsen. Det har jeg nettopp lært ved å lese det. Men andre vaksiner er aktuelle. Så jeg vil gjerne vise dere denne også, før jeg går videre. Dette er de to figurene som produsenten av koronavaksinen viste i november-desember 2020, altså mindre enn et år, så hadde man resultater som viste at disse vaksinene virket. Og hvis dere ser nøye etter her, så er det altså, den første dosen ga ingen forskjell mellom de som fikk vaksine, det var de blå, eller de som ikke fikk vaksine, det var de røde. Så det gikk 7 dager, 10 dager før forskjellen begynte å vise seg. Og hva var det jeg nettopp sa, når det gjaldt hvor lang tid tar det å få disse få cellene til å bli mange? En uke. En uke til 10 dager. Først da vil vaksinen virke. Så hvis dere trenger å ta en vaksine som skal hjelpe dere, så må dere huske på det, at den virker ikke før det har gått i hvert fall 10 dager. Da kan man begynne å håpe på beskyttelse. Og Moderna hadde samme. De hadde 3-4 uker mellom dosene. Og jeg skjønner ikke hvorfor ikke de snakket sammen når de laget de plansjene. Det er veldig forvirrende at de har blå og rød motsatt. Veldig forvirrende. Men det som er veldig imponerende er at de var veldig like, de to studiene. Nå har jeg også sett på en studie av kreftpasienter i USA, hvor man så på om vaksinen beskyttet. Og den studien også presenterte veldig like figurer, hvor de som ikke ble vaksinert av kreftpasientene, de hadde en risiko for covid, mens de som ble vaksinert, de flatet ut og var beskyttet.
Så hva slags vaksiner er det som er aktuelle for myelomatosepasienter? Det er jo en sykdom som rammer folk som er ikke helt unge. Og da har man jo hatt vaksiner, man har jo vært vaksinert før man blir syk. Så det viktigste er å tenke på hva slags sykdommer er det som man rammer en nå. Og det er alt som har med luftveiene å gjøre. Finnes det en vaksine for luftveiene? Infeksjon som rammer luftveiene, så synes jeg den må man ta. Det betyr influensa, det betyr covid-19, pneumokokk-vaksine, meningokokk-vaksine kan også kanskje være aktuelt. For den kommer også via luftveiene. To av de er virus, og to av de er bakterier. Og så kan man jo få infeksjoner andre steder i kroppen, men det er ikke alltid at vi har vaksiner mot det, så nå har jeg tegnet opp. Altså, man kan jo få mage-tarminfeksjoner, men vi har veldig lite effektive vaksiner mot ting som skjer der. Så der har jeg ikke noe forslag. Og urinveien er også et viktig infeksjonsproblem, men igjen, det finnes ikke noen vaksiner som jeg vet om. Men man kan jo bruke antibiotika, da. Forebyggende antibiotika, hvis man har problemer med urinveiene. Og så finnes det sånne andre ting, som herpes zoster, som kan bli et problem. Hvis immunforsvaret svekkes, så kan man ende opp med å få utbrudd av helvetesild, og det er ekstremt smertefullt. Og kan man unngå det, så er det jo bra å prøve å unngå det. Det skyldes altså at immunforsvaret ikke lenger klarer å holde kontroll på et virus man fikk i barndommen. Så det finnes nå vaksiner som kan liksom, minne om at det er en mulighet. Så man kan faktisk ta vaksine mot herpes zoster, hvis man ønsker det. Så skal jeg si litt om hva jeg tror i fremtiden kan bringe. Fordi vi har foreløpig ikke sett alt vi kan. Altså, det kommer til å komme bedre vaksiner, håper jeg. Og hva er det jeg håper vi skal få? Jo, jeg håper vi skal få vaksiner som er mer fokusert. Fordi at når infeksjonen kommer inn i luftveiene, så er det jo der hukommelsen trengs. Det er der plasmacellene bør være, det er der T-cellene bør være. Men får vi vaksinen inn i en skulder, så vet ikke immunforsvaret hvor det skal skje. Så derfor så lager den da en beskyttelse i hele kroppen. Så vi får, mens hvis du får en infeksjon, så vil, altså, gjennom luftveiene, så vil man få ekstra hukommelse i luftveiene. Det produserer spesielle former for antistoff som skilles ut på slimhinnene, og det ligger altså hukommelsesceller i veggen i luftveiene etterpå. Så hvis vi kan få vaksiner som kan plasseres der hvor det skjer, så vil det være et stort framskritt, og vi tror at det vil komme covid-vaksiner som kan plasseres på slimhinnene og som vil gi bedre beskyttelse. Da får vi altså den generelle beskyttelsen som jeg allerede har nevnt, pluss at vi får da spesialisert produksjon av antistoffer på slimhinnene. Så jeg sa hva mer kan man gjøre av adferd? Man kan passe på døgnrytmen sin, og det har immunologer egentlig oversett hvor viktig det er, men det er altså sånn at vi er utviklet på en jord som snurrer rundt og rundt 24 timers syklus, så halvparten av tiden er det mørkt, og halvparten av tiden er det lyst, sånn på Samsen. Og det har kroppen innstilt seg på, sånn at hvis du sier tid 0 er på starten av dagen, klokka 6 om morgenen, så klokka 12 så er man i full aktivitet, og immunforsvaret tilpasser seg det, og så tilsvarende, når man da kommer på tid 18, så er det en motsatt ende. Og hva kan man praktisk gjøre med det for sin egen del? Jeg vil si det viktigste er å passe på å føre et regelmessig liv. Det er ikke feil å gå og legge seg klokka 10 i stedet for å være oppe til klokka 3 på natta, sånn vekselvis. Og jeg har også lurt på, er det sånn at når vi nå har covid-vaksinert oss alle sammen, og vi vet jo, jeg ble vaksinert klokka 6. To ganger har jeg blitt vaksinert klokka 6 om kvelden. Og jeg er ganske sikker på at det gjør at min reaksjon på den vaksinen er ikke så bra som hvis jeg hadde blitt vaksinert på morgenen før klokka 12. For det er da liksom, kroppen er klar over at det kan komme infeksjoner i ens vei. Så immunforsvaret er bedre hvis man blir stimulert om morgenen. Og så er fysisk aktivitet det er viktig. Jeg har tidligere, før jeg har skrevet en bok til, som kom under pandemien. Da måtte jeg sette meg ned og lese litt. Og jeg har tidligere tenkt fysisk aktivitet, ja, ja. En av de kollegene jeg hadde, hun, da jeg startet med forskning, så skulle hun disputere, og hun hadde da var det helt på starten at man kunne studere hvor blir det T-celler og blir blodprøver. Og hun hadde funnet ut at de som var ute og løp og jogget, eller trente hardt, de fikk færre T-celler i blodet etterpå. Så hun fikk en overskrift i Aftenposten som stod «Jogging gir AIDS». Men det var, tolkningen var jo feil. Så poenget er at hvis du er ute og jogger, så vil T-cellene flytte seg fra blodet og inn i vevet og undersøke er det noe galt her, og så går de tilbake igjen til blodet, så de sirkulerer. Og hvis du jogger, så hjelper du til at dette skjer. Så hvis man orker det for sykdommen sin del og behandlingen sin del, hvis man orker å gå ut og ta seg en tur,
I den, med den, intensiteten man, synes passer. Man behøver ikke å jogge opp i sliten. Bare flytte kroppen. Så hjelper man til at det som er av immunforsvar sirkulerer rundt og oppdager infeksjoner og kreft og hva den er for noe. Så barn hopper og spretter, men jeg synes jammen at de eldre også kan flytte kroppen sin. Det er bra. Han der, han ble jo berømt fordi han gikk mange runder rundt på gårdsplassen og fikk penger til covid-forskning. Ja. Så det var i grunnen det jeg hadde å si, men jeg har ikke laget en slide på det, men jeg kan bare, siden dette er, dette er både pårørende og pasienter, altså pårørende har et stort potensial i å hjelpe til at infeksjonspresset rundt den som er rammet er minst mulig. Så når det gjelder vaksiner, så vaksinene vil virke dårligst på pasienten og best på de pårørende. Ikke sant? Så hvis de pårørende også kan ta influensavaksine, pneumokokkvaksine, meningokokkvaksine og hva det er for noe, herpes zoster vet jeg ikke, men i hvert fall disse her passe på at man har vaksinasjonsstatusen er bra hele veien rundt. Nå har jeg fått et barnebarn, og etter at han hadde overnattet i senga hos meg, så ble jo jeg forkjølet. Jeg gjorde jo det. Sånn at det er noe med at man må tenke litt på hvem er det som får kontakt med den som er syk, og kan vi gjøre noe med at alle sammen er mest mulig friske rundt den personen. Så ja, jeg vet ikke om det tid til spørsmål, men jeg har med meg noen få bøker som jeg kan selge etterpå, hvis noen har lyst til å lære mer om immunforsvaret. Tusen takk. Takk for et interessant foredrag. Og det noen enkle spørsmål her? Der det ett, men Eddie, nå må du ut med mikrofoner. Så prøver vi litt. Det hun. Nei, det ikke skrudd på. Her, Eddie. Nei, det kan du få på. Den det lyd, i alle fall. Jeg lurte på en ting. Når man har myelomatose og går på cellegift, om det intravenøst eller piller, skal det være noe tid imellom det å ta vaksine og når man er ferdig med cellegiften? Fordi ja, jeg har hørt så mye forskjellig. Ja, det var et fint spørsmål. Nå fikk jeg lyd her, ja, også. Ja. Fint spørsmål. Det sier seg selv at vaksiner, altså ut fra hva jeg nå har fortalt, så kan dere dedusere, men jeg har ikke sagt det. Det må være celledeling for å få vaksinen til å virke. Så de få cellene som skal stimuleres, de er nødt til å dele seg de neste dagene, hvis ikke så vil ikke dette virke. Og hvis dere samtidig tar medisiner som kutter celledeling, det hele poenget med cellegift, at det skal dempe celledeling, ja, da vil de to tingene passe dårlig sammen. Så hvis man klarer å time vaksinering slik at det kommer rett før man skal på en ny runde med cellegift, slik at du vet at du har to uker og så kommer cellegiften, det den beste tidspunktet å ta en vaksine på, for da har du liksom latt de cellene få lov til å dele seg før du går løs på en ny runde og prøver å bekjempe kreften. Og dette vet jo legene deres om, vil jeg si. Og hvis ikke de vet det, så kan man jo prøve å diskutere det med dem. Så har man sjansen til å time vaksine i forhold til behandling, så prøv å unngå å ta vaksine når man samtidig demper celledeling. Ja. Hei, jeg har hatt herpes zoster i 2,5 år nå, og den slipper jo ikke tak. Ja, den fikk jeg etter stamcellebehandling nummer 2. Har det noen som helst slags hensikt å vaksinere seg nå, eller det alt for sent? Nei, jeg jo ikke kliniker, det det jeg startet med å si, så det kan jeg ikke svare sikkert på. Men hvis jeg skulle resonere litt her, så har du, hvis du har tatt stamcellebehandling med dine egne celler, slik at du liksom restartet immunforsvaret ditt, så vil jo, da må liksom alt gjøres en gang til. Og da kan det tenkes at vaksine kan hjelpe til at det skjer på den rette måten, fordi det som jeg heller ikke sa her, men som implicit sa var at skal immunforsvaret fungere, så må flere aktører virke sammen, og det betyr at vaksinene må virke slik at alle tre aktører, T-celler, B-celler og disse medfødte cellene, gjør noe sammen. Og da kan det tenkes at viruset, herpes zoster, klarer liksom å lure seg litt unna, mens en vaksine vil kickstarte immunforsvaret, så jeg ville kanskje spurt om å få den vaksinen. Den er
hvis du ikke har fått det nå. Det et spørsmål som hematologene godt inne I, så bare ta det med de, for det de veldig opptatt av det som heter levende vaksiner. Oh, ja, det levende, men det ikke den der sostervaksinen behøver ikke være levende. Det kommet en ny som ikke levende. Det greit. Det var det du svarte på, ja, ja. Og det var derfor jeg la til at det et annet spørsmål som gjelder vaksiner, som veldig mange myelomatosepasienter som har fått transplantasjon opptatt av. Og det må man ta med hematologen. Jeg sa I stad at man skal ikke ha med levende vaksiner. Nei. Det sa jeg underveis I foredraget. Dere skal ikke ha det. Ja, de bør kanskje ha det, men det en annen diskusjon. Ok, ja vel. Ja vel. Jeg blir litt opptatt av de der plasmacellene og den virksomheten der. Og så vet jeg, eller vi vet jo alle, at det veldig mye med autoimmune sykdommer. Så jeg lurer på, det samme som skjer med disse autoimmune sykdommene? Så det plasmacellene, det de som driver og... Autoimmune sykdommer, jeg tok ikke med noe av det her, for jeg tenkte det var ikke så relevant for dere, men når immunforsvaret skal lage antistoffer eller T-celler, så må de ikke rettes mot kroppen selv. Så denne her, lottomekanismen, den kan bety at man ender opp med ting som kan reagere på kroppen selv, og det må elimineres. Så folk som friske sånn generelt, de har da et immunforsvar som fikser det, mens de som får autoimmune sykdommer, de har da antageligvis fått produsert noen T-celler som angriper, noen antistoffer som angriper, og om det da ender opp som et plasmacelleproblem, eller om det en annen sted I immunforsvaret, det kan være litt forskjellig også. Så immunforsvaret helt nødt til å balansere behovet for å fjerne inntrengende mot å ikke angripe seg selv. Ja. Da jeg lovt bort et siste spørsmål her. Takk, nå var jeg heldig. Jeg har også gjennomgått stamcellbehandling nå I sommer, og vi skal jo gjennom et langt vaksineløp med alt mulig. Fikk min første covid, jeg kaller det for den første. Jeg hadde 3 fra før og har hatt covid, men nå alt nulla ut. Og så hører man jo ulikt, det skal gå minst 3 uker, og ja, anbefalt 3 måneder, men jeg føler jeg har litt hastverk, kjenner jeg på kroppen. Er det noe? Kan du speede opp dette? Ja, det liksom sånn, jeg føler jeg har lyst til å gå mest mulig rustet mot covid og vinter og alt dette her, så har du noen gode råd til det her? Nej, jag vet sannolikt inte alltså. Det som hvis du prøver hvis du tänker dig att du skulle speeda upp så du tog doser raskare så vill du kanske inte uppnå så mycket för ditt immunförsvar tänger till den tiden. Jag visste ju en kurva som visste att det lagas massa antistoffer mängdvis och så faller det, men samtidigt går kvaliteten också långsamt uppover. Och hvis du piskar på den hästen för hårt så får du inte maximalt ut av intervensjonen. Så de 2 første dosene skal være med 3 eller 4 ukers mellomrom, det har du kanskje fått. Og så må det være en pause for at det skal være nyttig å gi en 3. dose. Men akkurat hvor lang den pausen så 3 måneder kanskje. Så da må man, altså jeg synes vi har lært veldig masse under pandemien, og det jo nyttig for dere som pasienter som, og familier som har levd I en slags sånn boble I årevis, endelig har alle skjønt det dere har jobbet med. Så det lettere nå å henvise til at det trengs avstand, dere må tenke på sånn og sånn, og vaske hender og munnbind, og jeg vet ikke hva dere gjør. Det lettere å forklare folk hvordan situasjonen dere I, tenker jeg. Da sier jeg tusen takk til deg som Anne kommer til å bli her. Hun har skrevet en bok som heter Frisk nok. Ja. Så det var egentlig utgangspunktet, men det var ikke den titelen jeg hadde gitt. Og den tok du med deg noen ekstra kopier av, ja. Så hvis noen vil kjøpe den av deg, så gjør de det. Og hvis de har andre spørsmål, så blir du her ute ja, til pausen. I den 20-minutters pausen som vi skal ha nå. Og tusen takk, en liten hilsen fra oss. Tusen takk. Ja. Og...